2-3 sabotasje. Sabotasje kommer av det franske ordet sabot, som betyr tresko. Det var opprinnelig en kampmetode til bruk ved arbeidskonflikter. Metoden gikk ut på å skade maskiner, for eksempel ved å kaste en tresko inn i maskineriet. Senere ble sabotasje også brukt for å redusere arbeidstempoet, med mål om å påføre arbeidsgiveren tap ved å gå sakte aksjon. Den franske arbeidstakerorganisasjonen CGT inkluderte i 1897 sabotasje, som er anerkjent verktøy, i sine arbeidskamper. Tanken var at arbeiderne dermed effektivt kunne skade arbeidsgiverne, uten selv å bli rammet, som ved en streik. Sabotasje har imidlertid spilt en liten rolle i arbeidskamper, men benyttes i desto større grad av selskaper eller enkeltpersoner for å skade en konkurrent eller for å oppnå fordeler markedsmessig og økonomisk. Stater og land kan også utøve sabotasje gjennom for eksempel virusangrep på vitale installasjoner i et naboland eller et land de er i konflikt med. Denne typen sabotasje er ofte vanskelig å knytte opp mot den som står bak, for den er som oftest vanskelig å spore. Derfor er det også vanskelig å bevise hvem som står ansvarlig for sabotasjen. Under og etter annen verdenskrig har ordet sabotasje også kommet til å bety handlinger som motstandsgrupper utfører for å skade en okkupasjonsmakt eller kolonimakt, eller som medløpere og spesielt utsendte sabotører foretar i forbindelse med et angrep mot et land. 2-4 terrorisme. Terrorisme, også kalt terroraksjoner, terrorangrep, terrorhandlinger eller terroranslag, kan beskrives som målbevisste, voldelige handlinger rettet mot sivile, ikke-militære, eller mot myndigheter eller offentlige installasjoner, til tider og steder som ellers ville vært fredelige. Handlinger av en slik art blir gjerne fulgt opp med trusler om nye aksjoner. Handlinger utføres av personer eller grupper som er uenige med myndighetene, og som vil oppnå at noe skal endres i en bestemt retning. I Norges lover beskrives terrorisme slik: ulovlig bruk av, eller trussel om bruk av, makt eller vold mot personer eller eiendom i et forsøk på å legge press på landets myndigheter eller befolkning eller samfunnet for øvrig for å oppnå politiske, religiøse eller ideologiske mål. En utøver av terrorisme vil kunne være styrt ideologisk, religiøst, politisk eller ganske enkelt være psykisk ustabil. Det er politiets oppgave å bekjempe terrorisme i Norge, men private sikkerhetsselskaper utfører sikkerhetsarbeid på objekter og områder som kan være mål for terrorisme. Det betyr at vektere kan bli rammet eller involvert. Vekterens oppgaver er å forebygge uønskede hendelser. Samtidig forventes det også at vektere bidrar i etterkant av en hendelse med for eksempel evakuering, avsperring av områder og nødvendig førstehjelp. Men da altså som støtte for politiet. Terroristenes metoder er i hovedsak: bombeangrep med blant annet bil- og brevbomber, bomber, spreng- og eller brannbomber, skjult i kofferter, vesker eller liknende. Bruk av selvmordsbombere. Attentater eller snikmord. Demonstrasjoner organisert med vold. Angrep på eller okkupasjon av anlegg og installasjoner. Skinnmanøvrer, falske trusler. Angrep på myke mål, som konsertarenaer, offentlige knutepunkter og steder der det er samlet mange sivile. Ved angrep på myke mål benyttes ofte enkle midler, som håndvåpen, kjøretøy, kniver og slagvåpen. Statsstøttet terrorisme. Statsstøttet terrorisme er regnet som farligere enn andre typer terrorisme, siden terrorisme da har tilgang på militære trening, våpen og andre ressurser. Dermed har de få hindringer og store muligheter. Enkelte stater har blitt avslørt fordi terrorisme har vært utført av deres egne hemmelige tjenester. Denne typen terrorisme er kanskje bedre betegnet som ren statsterror, selv om forskjellige er vanskelig å bevise. Terrorisme kan være sponset av stater,
som en del av utenrikspolitikken deres, men det er ekstremt vanskelig å spore et angrep til den som har sponset det. Dermed kan stater bruke terror for å oppnå mål som de ikke kunne nådd, via vanlige militære eller diplomatiske kabaler av frykt for represalier, samtidig som de opprettholder internasjonal respekt og troverdighet. Terrorisme kan altså brukes av stater som ønsker å skape en fiende, men som militært er for svake til å utføre et konvensjonelt, det vil si vanlig, angrep. Terrorgrupper har blitt bedre til å samarbeide og kan nå lettere kommunisere med hverandre gjennom, for eksempel, sosiale medier. Det har også blitt enklere enn tidligere å rekruttere og radikalisere enkeltpersoner ved hjelp av internett og sosiale medier. Hvor medlemmer rekrutteres, avhenger av organisasjon. Venstre-radikale terrorgrupper har ofte brukt skoler og universiteter, mens høyere ekstreme terrorgrupper ofte rekrutterer på klubber, møter, barer og via internett og sosiale medier. Annen terrorisme. Naturvernterrorister rekrutteres ofte fra radikale naturverngrupper. Enkelte store religiøse eller nasjonale terrororganisasjoner blir betraktet som frihetskjempere og helter av sympatisørene sine, som ofte utgjør en vesentlig del av befolkningen. De har mulighet for å rekruttere medlemmene sine i ung alder og påvirke dem gjennom år med indoktrinering, ensidige påvirkning, hjernevasking. Dette gjør det svært vanskelig for dem som skal bekjempe organisasjonen og infiltrere den, eller å skaffe angivere. De farligste terroristene er de som både høy intensjon og eller vilje, og stor kapasitet og eller evne til å gjennomføre et terroranslag, noe som ofte krever gode forberedelser og god planlegging. 2-5 bombetrusler. Dette er den vanligste typen av trusler, og melder en forteller gjerne ikke mottakeren mer enn bombe er blitt plassert, eller at en bombe vil bli sprengt på et bestemt klokkeslett. Vedkommende ønsker å skape panikk, angst og forstyrre den normale aktiviteten. Det beste forsvaret en bedrift kan ha mot bombetrusler, er en god beredskapsplan over hva som må gjøres dersom det kommer en slik trussel. Det er svært viktig at alle som kan tenkes å få en melding om en bombetrussel, kjenner til beredskapsplanen. Hvis du er som vekter mottar en melding om en bombetrussel, må du ha en gjennomtenkt plan å følge. Som vekter må du for øvriges iverksette varsling etter beredskapsplanen. Hva er det viktig å tenke på ved evakuering? Evakueringsplanen beskriver hvordan man skal få ut personell, kunder og eller publikum raskest som mulig. Her er noen viktige momentum å ta hensyn til. Ikke bruke ordet «bombe» kan skape panikk. Bruk et avtalt varslingsord i stedet. La lyset stå på i rommet hvis det er tent. Oppdager mistenkelige gjenstander, skal ikke røre dem, men straks varsle politiet. Opphold deg hele tiden på det stedet som er angitt i evakueringsplanen. Sørge for at evakuering skjer, som i evakueringsplanen. Bombetrusselen kommer på telefonen, så ikke avslutt samtalen, men still spørsmål til innringeren i en høflig, mild form om hvor, hvorfor, når, og så videre. Overlat ledelsen til politiet når de ankommer. Vær behjelpelig med opptelling av og kontroll med evakuerte personer. En melding om en bombetrussel må behandles med diskresjon. Man bør i prinsippet ikke vende tilbake før bygningen er kontrollert. Noen forebyggende tiltak mot sabotasje og terrorisme kan være gjerder, murer og annen fysisk sikring. Automatiske adgangskontrollsystemer. Videoovervåkning. Innbruddsalarmsystemer. Fotoforbud. Låsbare skap og safer. Sonesikring. Høyttaleranordning. Uniformerte. Hunder. Metalldetektorer, screening som på flyplasser. At ansatte bærer synlig ID-kort. Inn- og utpasseringskontroll. Elektronisk bombedetektor. Hånddetektor. Norske sikkerhetsmyndigheter har laget en veiledning om tiltak mot terrorhandlinger.
Denne kan lastes ned fra NSM Norge.